I det jeg hopper ut forbi skrenten der oppe, så, så har jeg fremdeles fokus på å se ned på det som skjer på vannet. Målet mitt er å komme så langt ut som mulig før isen bryter. Cirka, det jeg kan bare anta, er halvannen meter før, kanskje to meter, så bryter isen. Men jeg klarer å ha fokus til å holde han guttungen oppe. Tar han i, rett og slett i nakken og lufter han opp og ser at han er ved bevisst. Og jeg håpte jo at jeg skulle kunne gå i bånd langs hele veien inn igjen. Men jeg kommer til et punkt der jeg kjenner at jeg har ikke bånd under meg lenger og går under selv. Da prøver jeg først og fremst å holde han over meg mens jeg selv er under vann. Men jeg får et slags sånn, det blir mer sånn eksplosivt opp i hovedet. Jeg kjenner at dette blir farlig fordi det blir så kaldt i hovedet. Heldigvis så får jeg naboen som møter meg på isen, liggende på isen, for å på en måte tenke at han skal klare å holde isen fra bresta lengst mulig. Og da får jeg også han guttungen opp på vannet, eller opp på isen med ryggen. Når vi var der ved punktet hvor vi kom inn, ca. 5-6 meter herifra, så begynte isen å være trygg nok til at han klarte å ta tag i guttungen og dra han med seg inn til der som de andre ventet med pledd. Fra der så sto vel jeg igjen, for jeg hadde litt problemer med å klare å komme meg opp selv, fordi jeg var for kald til å klare å bruke musklene mine, og nevene var egentlig ubrukelige. Så naboen måtte komme ut igjen og hjelpe meg opp for at jeg skulle klare i det hele tatt å komme meg opp på land igjen. I det vi på en måte er ferdig med hele den operasjonen, så kommer akkurat brannvesenet i møte oss for å ta over rett og slett hele situasjonen.